Komplett. Fuß runter. Badam, bam, badam, bam. Oh, hier war der. Hier war auch einer. God damn. Take. Ja, med det her, så hvis du kan, eller dig kan gøre noget sådan drit. Never should have come. Ser du hvad? En vej, nej? Men her er noget heavy stuff her. All. Fire breath. Jo, men det er... Kan det... Powers. Battle Cry. Flames and Sparks. You are dead! Om jeg har nogle bøger, jeg kan læse her. Books. Nej. Det suger jo lidt. Nice, det trænger. Skal vi ikke tage alle tingene nu, men... Okay. Hvor er du, din jævel? Det er jo rart. Did you hear something? Kan cheate så? Jeg kan ikke bare tåle det. Han beder du af. Du kan ikke gjøre mig for mig. Er du en så nægte en droppe? Please. Satan då. Hej. Flammekrig. Hejt. Vi ser här mina skills. Han i helvede. Fan, klarer vi ikke en drit. Ja, ja. Det er før jeg leveler lidt mere. Sådan jo. Jeg tror ikke jeg skulle gjort det da, men tjern. Samme av det. Det er i hvert fall frisk igjen.
character save. So you're the one who barged into my home and laid waste to my projects. How nice to meet you. Oh. So you're you come here, kill my assistants, disrupt my work. I'm afraid I'll allow you the opportunity to turn around. What? How dare you? Huh? Chill. Die, bitch! Shit, legit. Right there. Macro was a legit ball, but oh. Du er trenger sånn fire salts. Er du dette? Nice. Du er sånn fire salts. Bare ikke drev meg. Vi kan fyre på den. Jeg skal jo tåle nå. Jeg skal tåle flammen nå. Hva er det ikke det jeg tog på? Kjæta. Slutt å prøve å heale meg. Din jævel. Hvorfor svinner du? Return the books. Motherfucker. Det er jo tilfeldigvis. Ja, takk. Nice. Til neste helg skal vi i hvert fall kjøpe et hus. Vent, om det viser noe tilbake nå. Vi må sjekke, for da kan det være til en snarvei. Nei. Ikke det. Det hadde vært nice hvis det hadde vært en liten snarvei. Ikke vits å gå inn der. Er det jo noe heavy nå? Nei. Får vi bare gå hele veien tilbake da? Det er vel ikke så... Nei, det er ikke så langt. Skyrim! Ja, ikke sant. Helt nøy. Du kan. Why are my research materials constantly disappearing? Fordi at du en retard. Du hadde egentlig bare i lomma. Her de bøgerne dine. Du. Hundreds of you. Well, thank night. Did you read? And here. I suppose you've earned these. Mm-hmm. Mm-hmm. Men en kista der i det rommet mitt, som jeg kan bare legge tingene mine der, så slipper jeg kjøpe et hus, ja. Det er så jævlig dyrt. Men jeg kan jo fyre inn sånn mod, hvis jeg er ferdig her, så kan jeg fyre inn sånn mod, så du bare finner random hus. Jeg vet ikke hva den heter, men... Det er alltid encouraging to see... Did he not? Does he have information about our wonderful discovery? Is that the... I'll have to... I just can't... If you'd allow me to indulge myself for a moment, I thought I might make a few observations. I'm sure you've already noticed the markings. They're quite unlike anything we've seen before. Eliad, Wemmer,
Daedric, not even Falmer. None of them are a match. Quite curious indeed. Now, I'm not sure that you're quite as attuned as I am, given my extensive years of experience, but can you feel that? This marvelous object, it practically radiates magicka, and yet it's unlike anything I've felt before. Archmage Arryn is already hard at work. Give that micro.